andreplass I et poker-NM fixed limit, føles det bare tungt nå? Ja, skuffa. Det rart, det ikke det? Altså, man spiller, man leverer en prestasjon som man I forkant av en turnering kanskje hadde vært ekstatisk over, og man klarer likevel ikke ta med seg en gleden som man kanskje selv har fortjent etter den innsats man har lagt ned? Nei, uansett hvor langt du kommer, så du skuffa selv om hvis du ikke vinner, da. Så det, sånn det jo. Grunnen til at jeg kanskje tar den, jeg har selv en annen plass I fixed limit I NM, så jeg kjenner virkelig på den følelsen, men når du først sitter heads up, det noen avgjørelser du kunne tatt annerledes enn hva du endte med å gjøre, føler du selv? Ja, hvis jeg ser det på TV, så tipper jeg at det noen avgjørelser jeg kunne gjort annerledes, ja. Men hvis det nest beste fixed limit for ofte, så det tungt. Hvordan det nå å begynne på neste øvelse og mobilisere til å spille videre? Det gleder jeg meg til bare. Altså, nå får jeg til å høres veldig negativt ladet ut. Jeg tror det vi egentlig skal fokusere på nå jo at du har tatt andreplass I et norgesmesterskap I fixed limit. En øvelse som krever fundamentert godt spill fra start til slutt. Gratulerer, dette var veldig gøy å se på. Takk. Veddeglien nesten blitt et begrep det I norsk poker, men jeg vil påstå at det her var langt fra gli. Dette var fundamentert godt pokerspill, dette. Og takk, Sverre. Det var veldig hyggelig sagt. Nei, det har vært veldig utrolig, to utrolig hyggelige dager med flinke spillere, så dette har vært sånn superkos, og så det som ofte I poker, det går begge veier, så se på TV-bordet, så ser man at, ja, veldig bra, veldig hyggelig. Og hvordan det å slå ut et familiemedlem når man sitter på et finalbord? Gjør det godt, eller gjør det litt vondt også? Ja, godt spørsmål. Begge deler, ja. Men jeg hadde jo ønsket å spille headset på Toskar og slå han. Det hadde vært ultimate. Det ønsket jeg å gjøre. Når man skal oppsummere denne fikstøvelsen for deg, det noen spesielle punkter I turneringen som du tenker tilbake på, som du følte ble utslagsgivende her? På klokka 7 I går, da var blinde cirka 6000. Da hadde jeg 3 blinder, 20000 chips. Da jeg ganske fornøyd med at jeg hadde disiplin og spilte ordentlig, for det veldig fort gjort å miste hodet når du føler deg på vei ut. Så det vel turning pointet som jeg tenkte tilbake på. Og det noe du kanskje har tatt med deg etter hvert I en pokerkarriere også, eller etter hvert som du har fått mer erfaring, det å faktisk klare å spille fundamentert og ordentlig når du blir shortstack? Ja, jeg skal ikke si at jeg der ennå heller, men det kommer med erfaringer og alder, absolutt. Så det jo en seniorøvelse på mange måter, så jeg tror snitterfaringen rundt bordet 15 år rundt pokerbordet, så ja, jeg fornøyd med det. Norgesmester, fixed limit, gratulerer med dagen. Takk skal du ha.